Mario Kart 8 blir doblet i tracks i løpet av de neste 2 årene, med Booster Pack DLC. For dere som har levd under stein den siste tida, så ble dette revealet under Nintendos februar Direct. Vi vet banene som kom med Wave 1, men det er enda 5 waves med baner som enda er et mysterium. Derfor skal jeg komme med mine predictions, hvilke tracks som kommer til Mario Kart 8 Deluxe. Jeg har satt banene i de cupsa jeg syntes de passer best til, og så har jeg prøvd å dele opp mellom spillene så rettferdig som jeg kan. Men selv om banen jeg valgte ikke ble med i den cupen, så kan den fremdeles dukke opp i en annen cup. Eller kanskje ikke dukke opp i det hele tatt. Men det er det som er spennende med når det kommer til speculations. Og se hva vi fikk rett og ikke. Jeg blir litt overrasket dersom alle Mario Kart Tour-baner kommer til 8 Deluxe. Så jeg har en surprise guest som ikke er i Tour enda, men som jeg tror jeg har en sjanse til å dukke opp før eller senere og komme til Mario Kart 8 senere eller rundt samme tidspunkt. Jeg vil si at det er en stor sjanse for at andre Tour-tracks også kommer til å bruke en av de andre versjonene i laps, akkurat som de vi har nå gjør. Det ser ut som tracksa kan bli dratt for det meste fra Tour, når man ser på kvaliteten på banen i forhold til de som allerede er i Mario Kart 8. Men denne videoen har blitt delayet lenge nok nå, så før vi setter i gang ordentlig, så må jeg nevne hvilke som kom nå i mars. For dere som ikke har prøvd de nye banene, eller som ikke vet hvilke dette er til en eller annen grunn. Enten du ikke har spillet, eller ikke har DLC-en, og ikke har fått det med deg. I Wave 1 så fikk vi, som del av Golden Dash Cupen, Tour, Paris Promenade, 3DS Toad Circuit, N64, Choco Mountain, V, Coconut Mall. Som del av Lucky Cat Cupen fikk vi Tour, Tokyo Blur, DS Room Ridge, GBA Sky Garden og Tour Ninja Hideaway. Når det kommer til resten, så er dette det jeg tror vil komme. Wave 2, Eternal-trippen, trippen faktisk. I Wave 2, Eternal-cupen, tror jeg vi vil se N64 Banshee Boardwalk, N64 Mario Circuit 2, Tour New York Minute, DS Luigi's Mansion. I Propeller-cupen tror jeg vi vil se 3DS Rosalina's Ice Wall, Tour Sydney Sprint, Tour Sydney Sprint, Wii Bowser's Castle, DS Airship Porters. I Wave 3, Rock Cupen tror jeg vi vil se 3DS Shy Guy Bazaar, SNES Choco Island 2, GCN Waluigi Stadium, N64 Wario Stadium. I Moon Cupen tror jeg vi vil se Tour Vancouver Velocity, GBA Riverside Park, GCN Wario Colosseum, Tour Singapore Speedway. I Wave 4, i Fruit Cupen tror jeg vi vil se SNES Donut Plains 2, GCN Daisy Cruiser, Tour London Loop, DS Bowser's Castle. I Boomerang Cupen tror jeg vi vil se SNES Vanilla Lake 1, N64 Kalimari Desert, Wii Toad's Factory og DS Waluigi Paintball. I Wave 5, i Fedder-cupen tror jeg vi vil se N64 Luigi Raceway, GCN Mushroom Bridge, DS Delfino Square, Tour Los Angeles Laps. I Cherry-cupen tror jeg vi vil se GBA Boo Lake, 3DS Woohoo Island Loop, Tour Berlin Byways og GCN Bowser's Castle. Og til slutt, Wave 6, Acorn-cupen, der tror jeg vi vil se 3DS Woohoo Mountain Loop, GBA Sunset Wilds, Tour Merry Mountain, Wii Maple Treeway. Og til slutt, Spiny-cupen, 3DS Rainbow Road,
DS Rainbow Road, Tour Rainbow Road, if ikke GCN Rainbow Road, og Wii Rainbow Road. Luigi's Mansion er et av mine favorittbaner fra DS, så samme er Ancient Fortress 2, også Maple Tree, Mario Kart Wii, baner som også allerede er i Tour. Derfor så tror jeg det er en stor sjanse til å komme til Mario Kart 8 Deluxe. Jeg liker ideen jeg har sett fra andre, at en cup inneholder kun Rainbow Roads. Så hva er vel mer fitting enn den siste cupen? Selvfølgelig det er en sjanse at Tour ikke får sin egen Rainbow Road. Så det er derfor jeg har satt Double Dash's Rainbow Road som en backup. Ettersom jeg synes det er en Rainbow Road som ser interessant ut, og er en av dem jeg ennå ikke har prøvd. Jeg har også sett noen som tipper en cup med bare Bowser's Castle Tracks. Jeg liker denne ideen også, ettersom 8 har et lite Bowser Team Tracks for øyeblikket. Jeg gjorde ikke dette i min prediction, men jeg likte veldig godt at en av cupsa er Bowser Team. Siden jeg gjorde ferdig skriptet, så kom det en helt ny bane i Tour i form av Amsterdam Drift. Den kommer mest sannsynlig til 8 Deluxe også, men siden den nettopp kom, så har jeg ikke satt den på lista. Men hvis jeg må tippe på hvor den vil komme inn, så hvis den ikke kommer inn neste wave, tipper jeg den kommer med Acorn-cupen. Men nå er det deg. Hva vil du si av Retro Tracks i 8 Deluxe Booster Pack? Skriv det ned i kommentarfeltet. Og så kan det hende jeg pinner min favoritt til toppen. Så takker dere så veldig mye for at dere så på. Og beklager at det er veldig lite videoer i det siste. Men jeg driver og jobber med noe på siden her nå, i tillegg til at jeg måtte bare ta en liten pause for å gjøre denne videoen, fordi jeg vil ikke dele den alt for lenge. Så det kommer mer videoer på kanalen etter hvert. Jeg trenger bare litt tid til å stacke opp og litt sånne ting. Så until then, takk for at dere så på, folkens.